Han Simon Skankland, en liten stabbe med støtte hals og stort hove og duale nase og skjegg omtrent seg lite til mått i kjelva. Han snakket så mye om sonen sin, han Julius, og det pleier gå på dette viset som du skal høre. Sonen min, han Julius, deskede, han går på en skole i byen og studerer seg. Hva han skal verte? Ja, det er det han studerer på. Kjæren jo vil han skal verte prest. Hun tykker det så gromt og just i nå. Tenk jo skal få høre han ifra Stodel, kan du vite. Jeg vil han skal verte sakfører, så kunne jeg få rett på den tårmyr ben sør i Martjo, så han Martin Toftal han fikk snotta til seg så skammelig. Jeg vet jeg hadde rett, det sa Justin også, og han Julius også. Men de sakfører han inne i byen, hva greia er de på en tårmyrbe? Tapte så det lorka etter skjelinga måtte jeg ut med, så det skulle båret til et lite bryllup. Det skal det, for jeg han Julius opp til sakfører, så skal de få det at de har mer til. For den lærdommen, ser du, det er en god oppfinning. En kan bruke han på alle slags måter, det vet jeg som har vært ute for han. Skal det, hun Justina, hun jamrer for at hun har så lite med klæde og så snaut med understakka. Men får jeg han Julius opp til sakføren og retten min på tårmyrben at de ønsker hun Justina få så mye understakka at hun kan grave seg ned i understakka. Det skal det med understakka hun skal få. Hun er så gild, Justina. Hun er riktig verre enn hun stakka. Hun kan ikke mindre ha for jeg bare en Julius til sakfører. Da jeg flyttet henne fikk jeg ja med en gang. Teske det så glad jeg var. Og så visste vi ikke ordet av det der hadde med Julius. Andre unge griner når de kommer til vær og en Julius bare lo. Vi måtte lede og jeg og Justina at vi fikk slegge en sab, teske det. Dette var gilt, sagt henne, Justina. Slik skulle vi hatt flere, sagt henne, men det var allerede kom flere. Det skulle de om jeg hadde finnet to eller tre til. De skulle vorte sakførere, hele kula. De skulle flott hele bygde, hun skulle vorte snaue så flodde tasa føde. Så skulle redelig finne viska skolelærdommen her, sier. Og Justina skulle gi bare vagga i understakka. Og jeg skulle sagt meg hvem det hadde vært uten folkeskjell. Der ser det når han er søne, så der er gagen i.